fantastiske rusten vi har, Frøya-rusten, ikke noe tvil. I fjor så hadde vi besøk fra Sundsvall Paradeorkester på 17. mai-feiringen vår. De likte seg så godt at de ønsket seg tilbake i Frøya, og de har deltatt i år igjen. Og de skal spille for oss nå, hva det er, jeg er litt usikker.